Nye, flotte leiligheter til salgs i Horten. Eikekollen Boligsameie har leiligheter som gir deg stor valgfrihet i design og interiør. Alle leilighetene har gjennomgående høy standard med godt inneklima og fokus på lavt energiforbruk. På Eikekollen har du kort vei både til bysentrum, Høgskolen i Vestfold, fritidsområder, golfbane, strand og sjøliv. Ta kontakt for mer informasjon.